denne ukes monitore skal det handle om kommentaren «Internett kroppspresser oss», skrevet av en av kommentariatets ledende kommentatorer, en slags kommentatorenes kommentator, nemlig Knut Nærum. Knut Nærum er bekymret for unaturlige kroppsideal. Og da snakker jeg ikke om grått hår, som han selv er en snikskrytende eksponent for. Se så hardt jeg har jobbet! Se, jeg har jobbet så hardt at jeg har fått grått hår! Nei, han er bekymret for det kroppslige idealet mennesker utsettes for i dag på internett. Se bare på den gamle James Bond-skuespilleren Roger Moore, sier Nærum. I sin tid ble han ansett for å være en flott Bond. Men på internett gjør man seg morsom på bekostning av kroppen til Roger Moore, skriver han. Det er sikkert mye kroppspress i dag, men Roger Moore var tydeligvis litt utsatt for bittelitt kroppspress han også. Hvorfor skulle han ellers gidde å holde inn magen på denne rare måten? Og vet du hva som skjedde med Roger Moore? Han fikk diabetes. Diabetes scared the living daylights out of me. Og selv ikke Dr. No har en kur for det. You only live twice, heldigvis. Men man skal ikke spille Casino Royale med helsa. Så kanskje det Moore hadde trengt var litt mer kroppspress, Nærum, ikke mindre. Men hva da med norske gutter og jenter? Lar de seg skade av alt dette kroppspresset, Nærum? Skriver de? Nei! Siden 80-tallet har det blitt dobbelt så mange tjukkaser i Norge, og verst står det til med de unge. Norske barn blir stadig feitere, og barn er jo de som er mest utsatt for internettpress. En av fire norske tenåringer er overvektige, slår forskningen fast. Og forskningen slår til og med fast at tenåringer ser ikke sin egen overvekt. Tjukkasser vet altså ikke om at de er tjukkasser, Steinar. De ser den mannepuppen og tenker at det er sånn det skal se ut da. De tror at torso skal se ut som et hengefjes med en sånn bitteliten navlemunn. Siden Roger Moores storhetstid har antallet tjukkasser i Norge faktisk doblet seg. Om 15 år er norske menn blant verdens tjukkeste. 8 av 10 nordmenn vil være overvektige. Dette, Knut Nærum, kan bli fremtidens James Bond. Til sammenligning er bare 5% av befolkningen undervektige. Så hva er det største problemet her, Knut, da? Ja, så du ble svarskyldig. Men jeg kan vise deg hva som er det største problemet. Her ser dere en statistikk over dødsårsaker i Norge. På toppen har vi fedmerelaterte sykdommer som står for 4 av 5 dødsfall i Norge. Mens her nede, med 27 dødsfall i året, finner vi anoreksi. Bare bagateller som svangerskapskomplikasjoner og luftfartsulykker er under. Min løsning og den mest logiske løsningen på problemet er at de undervektige spiser alle de overvektige. Uansett, er det kanskje på tide å se på kroppspress ikke som et problem, men som en løsning? Takk for meg. Jeg er Tore Sagen, og dette var Monitor. Venner av Tore.